Vår neste foredragsholder var med å innføre personregisterloven I 1980, som datatilsynene frem til 2001 styrte til. I 2015 ble han I Finansavisen kåret til Norges beste IT- og telekomadvokat. Han leder også Dataforeningens IT-politiske råd. Ønsk Arve Føyen velkommen. Jeg skal si noen ord om sammenligning og gjøre en liten sammenligning mellom forslaget om digitalt grenseforsvar og Har du slått på mig? Du har den på? Ja. Hører dere meg bak? Litt høyere lyd. Spørsmålet som jeg ble stilt da jeg ble bedt om å holde denne innledningen om digitalt grenseforsvar det samme forslaget som innført I England ved lov der, som det såkalte Snoopers Charter, eller en lovgivning som gir en ganske omfattende mulighet for å overvåke britiske borgere. Så spørsmålet dette det samme? Og svaret på det et klart nei. Det ikke det samme. Det en helt annen innretning på den engelske lovgivningen enn det som I det forslaget som kommer I Lysne 2-utvalget. Men den grunnleggende problemstillingen felles. Det jeg skal si litt om om noe om bulkaksess og bulklagring. Skal jeg si noe om hva britiske Snoopers Charter eller Investigatory Powers Act, som den offisielle navnet inneholder. Og jeg skal gi noen hovedlinjer om det digitale grenseforsvaret. De hovedlinjene for så vidt allerede gitt gjennom de to foregående foredragsholderne, men jeg skal likevel ta med noen ting sånn jeg ser det fra min synsvinkel. Skal jeg gjøre en kort sammenligning av de to forslagene, og så påpeke at det problematiske sider ved begge, med vekt på den Tele2-dommen som kom nå rett før jul, som har et generelt forbud mot det du kaller bulkaksess og bulklagring av innholdsdata og av metadata. Bulkaksess. Det et betegnelse som brukes I utredningen. Det tilgang til store datamengder om enkeltpersoner, hvor det meste irrelevant for det formålet det samles inn eller lagres for. Bulklagring, det lagring av store datamengder om enkeltpersoner, også hvor det meste irrelevant for det formålet det lagres for. Og det som problemstillingen, det at man får Nåla I høystakken, hvor høystakken alle dere som sitter her og alle borgere som kommuniserer via linjer til utlandet. Og nåla, det den ene interessante opplysningen som man kan finne I denne svære høystakken. Investigatory Powers Act, det en britisk lovgivning som ble endelig vedtatt den 29. november 2016. Den har reist store debatter I England, og som Bjørn Erik var inne på rett I sitt foredrag, så det nå reist et søksmål mot England vedrørende den loven. Den regulerer tema rundt overvåkning, datalagring, trafikk og lokasjonsdata, inkludert hvilke sider man besøker på internett. En bulklagring, den altså ikke rettet mot spesielle, konkrete mistanker om at det noe relevant informasjon der. Det en lagring av alt. Både innsamling og lagring av metadata og kommunikasjonsinnhold for etterretningsformål. Dataavlesning, datainnbrudd, myndighetshacking, altså at myndighetene hacker seg inn og finner fram til informasjon. Den regulerer overvåkning I fengsler. Den har regler om kryptering og adgang til bruk av kryptering, og den inneholder noen nye kontrollmekanismer, men I Storbritannia så har man ikke en tradisjon for domstolskontroll med denne typen aktivitet. Trafikkdata og hvilke nettsteder som besøkes
skal gjøres tilgjengelig for svært mange myndigheter, for eksempel lotteritilsyn, mattilsyn og NAV, hvis man bruker norske paralleller, uten domstolskontroll på forhånd. Kontroll med innhold skal i noen tilfelle kontrolleres av noen pensjonerte dommere som sitter og kontrollerer dette. Og sett i forhold til norske forhold, så dette en del av de tilgangene som her reguleres. De regulert gjennom særlovgivning, gjennom lov om offentlig kommunikasjon, straffeprosessloven, politiloven, folketrygdloven og lov om etterretningstjenesten. Men alt dette i England lagt inn i en pakke, hvor tilgangen til denne innsjøen av data om alle borgere skal gis gjennom den loven. Digitalt grenseforsvar, eller forslaget fra Lysne 2-utvalget fra august 2016, det har vært flere drypp om behovet for en slik lovgivning i pressen i løpet av de siste par årene. Blant annet har sjefen for etterretningstjenesten vært ute offentlig og snakket om det. Ekspertgruppen for forsvar av Norge og det digitale sårbarhetsutvalget Lysne 1 har vært inne på at her det et behov. Hvis man ser på behov og landskapet rundt det digitale grenseforsvarsforslaget som kommet, så det jo slik at mer og mer av den trafikken som etterretningstjenesten interessert i, den går via fiberkabler. Det 99% av trafikken ifølge E-tjenestens egen høringsuttalelse, som de etter gjeldende lovgivning ikke har tilgang til å kontrollere i dag. Så det slik at verden og truslene stadig mer komplekse. Norske myndigheter avhengig av god informasjon. De får en del informasjon i dag fra utenlandsk etterretning, men det klart at den egne innsamlede informasjonen for egne formål ikke like god. Og mange land, inklusive Sverige, vårt naboland, har innført lovgivning som tillater innhenting av grensekryssende kommunikasjon ved avlytte kabler. Den såkalte FRA-loven i Sverige, som har skapt stor debatt der, og som nå har vært gjenstand for en rettskjennelse i EU, et eksempel på det. Og cybertrusselen, altså trusselen fra kompetente statlige aktører som angriper eller har som angrepsmål norske institusjoner og virksomheter, blir stadig større. Og vi har jo sett i pressen i løpet av de siste årene, særlig det siste året i det amerikanske presidentvalget, at det absolutt en aktiv bruk av denne type angrep mot nasjoner. Og Norge utsatt for dette, selvfølgelig. Norge langt fremme i digitaliseringen, og har vært, i hvert fall frem til nå, et veldig åpent samfunn, hvor mye informasjon ligger lett tilgjengelig, og hvor sikkerhet kanskje ikke alltid tas like alvorlig i norske bedrifter og institusjoner. Så dette bakteppet for at denne rapporten kommet. Opplysninger i NRK Urix sier at, hentet fra svensk etterretning, at det har vært ca. 100 000 cyberangrep mot Sverige i 2016. Det klart at det et ganske stort tall. Og de hevder da at dette har de kunnet motstå. Så Sverige fremholdes internasjonalt som et eksempel av for eksempel president Obama for et års tid siden, eller i april 2013 var dette, som et land som forbilledlig bekjemper denne type trusler og angrep. Nært samarbeid med NSA i USA. Uten at det noe verre enn å samarbeide med hvilken som helst annen etterretningstjeneste for å avdekke alvorlige trusler. Selvfølgelig så skal man det. Spørsmålet til hvilken pris. Og det noe av det vi skal debattere her i dag. DGF-forslaget går som kjent ut på at etterretningstjenesten gis tilgang til kabler som fører elektronisk kommunikasjon inn og ut av Norge. Informasjonen filtreres så godt det lar seg gjøre ved tekniske hjelpemidler, helt riktig.
med sikte på å redusere mengden av irrelevant informasjon, altså plukke vekk en del av høystakken, slik at man får bedre identifisering av det som kan være det interessante. Det likevel mye informasjon om norske borgeres kommunikasjon som fanges opp i henholdsvis et korttidslager, som ikke skal kunne brukes direkte, og et metadatalager som skal være det man bruker mest aktivt. Og så videre filtreres inn i et innholdslager, hvor også innholdet i kommunikasjonen, altså innholdet i det brevet du sender via internett, skal inn i det lagret. Og gis tilgang til gjennom noen former for kontroll. Søking i korttidslagret skal i utgangspunktet være forbudt, mens søkekriterier i metadatalagret og innholdslagret skal godkjennes av en domstol før søket gjøres. Denne figuren har dere sett før. Og her er det jo slik at her går kommunikasjonen i kabel, så går det inn i et korttidslager, og her skal det foregå en teknisk analyse. Og jeg har lurt litt på hvordan kan man gjøre det uten at man faktisk går inn og ser noe på hva er innholdet. Det er mennesker som opererer dette, selv om de bruker datamaskiner for det. Det er veldig vanskelig å tenke seg at dette ikke skal kunne brukes i en eller annen sammenheng, eller at det i hvert fall fanges opp en del informasjon der som man bruker videre i den prosessen man skal gjøre. Denne DGF-domstolen, det en av kontrollmekanismene som foreslått. Det da en domstol som skal forhåndsgodkjenne de søkekriteriene som settes opp her og brukes på å etablere dette metadatalagret og innholdslagret. Så det foreslått et DGF-tilsyn, som jeg synes rapporten litt uklar på hva dette tilsynet egentlig skal gjøre. Jeg har forstått det slik at det ikke tenkt at det skal ha noen konkret myndighet, men de skal varsle EOS-utvalget, som en etterfølgende kontroll, av at man her holder seg til reglene og holder seg innenfor de rammene som en eventuell lov kommer til å inneholde. EOS-utvalget selv har i sin høringsuttalelse til Lysneutvalgets forslag sagt at dette tilsynet en hybrid. EOS-utvalget stortingsoppnevnt. Dette blir et forvaltningsorgan på en eller annen måte. EOS-utvalget de sier at det bedre å styrke sekretariatet og EOS-utvalget enn å legge dette til et departementsoppnevnt tilsyn. Og det kan jeg i hvert fall være enig i at det tror jeg en bedre løsning. Om man skal ha noe som ligner på dette. Hva på en måte forskjellen mellom digitalt grenseforsvar og Investigatory Powers Act? Storskala bulkaksess og bulklagring. Her det noe begrenset bulkaksess og bulklagring som skal foregå gjennom denne første filtreringen. Det en kommunikasjonskontroll og avlytting av telefoner og kommunikasjon i Investigatory Powers Act. Det regulert i annen lovgivning i Norge med forhåndskontroll av domstoler før man får lov å bruke det. Dataavlesning, altså tastaturavlesning eller avlytting av datautstyr og den type ting, ligger i Investigatory Powers Act. I Norge så dette kanskje delvis regulert i lov om etterretningstjenesten paragraf T. En generell regulering av kryptering, mens i digitalt grenseforsvar så det behandlet noe om dekryptering av linker for tilgang til informasjon som ligger bak de linkene. Tilgang for mange ulike myndigheter ligger i denne loven. Her det begrenset til e-tjenesten og til e-tjenestens samfunnsoppdrag, som ikke går ut på å på en måte overvåke norske borgere i Norge. Godkjenning av en embedsmann eller av en statsråd. En viss kontroll av dommer for noen tiltak tatt inn i Investigatory Powers Act. I Norge så det lagt opp, eller i DGF
forslaget så det lagt opp til en forhåndskontroll av en domstol før man får lov å begynne å søke i lagret. I UK så har man en etterkontroll fra fra Investigatory Powers Act Commissioner, IP Commissioner, det altså Investigatory Acts Commissioner, som en egen post som skal opprettes. Mens i Norge så det DGF-tilsyn og EOS-utvalget som foreslått. Jeg vil understreke at rapporten om digitalt grenseforsvar, det en utredning, det ikke et lovforslag. Det må komme et lovforslag som en følge av den rapporten, og jeg vil anta at de høringsuttalelser som kommet, og de dommene som kommet, vil måtte få en betydelig innvirkning på hvorledes det lovforslaget utformes. Det tror jeg en helt nødvendig, om det i det hele tatt kommer et lovforslag om det. Det har vært noen viktige rettsavgjørelser som Bjørn Erik Thon var inne på, i EU-domstolen, Tele 2 Sverige og Watson, Tele 2 mot Sverige, staten Sverige, for datalagringslovgivningen som i Sverige, og Watson mot UK i en sak som ble avsagt like før nyttår. Der fremgår det helt klart at også lagrings- og tilgangsforpliktelser for kriminalitetsbekjempelse og nasjonal sikkerhet omfattes av kommunikasjonsverndirektivet, altså ekomlovgivningens vern om innhold i kommunikasjon, og EU-retten. Det fremgår av avsnitt 69-81 i dommen. Videre det slik at en generell masselagringsforpliktelse, altså en forpliktelse som loven legger på ekom-operatørene til å masselagre informasjon, sånn som det i datalagringsdirektivet la opp til, for kriminalitetsbekjempelse vil være strid både med EUs charter og være forbudt. Det fremgår av avsnitt 107 i dommen. Det tydeliggjøres at både lagringsforpliktelsen, altså plikten til å holde på dataene, og det å gi tilgang til de dataene som lagret, og konkret utlevering av de dataene og bruk av dem, vil være et inngrep som må vurderes både hver for seg og samlet. Hvorvidt dette lovlig i henhold til menneskerettighetsbestemmelsene i EU-charteret. Det fremgår av domslutningen punkt 2. Og uakseptable inngrep, som da dette regnes for å være, de blir ikke akseptable fordi man har rettslige kontroller rundt dem. Uakseptable inngrep i form av lagring, tilgang eller bruk, blir ikke akseptable fordi om man har domstolskontroll eller etterfølgende kontroll av EØS-utvalget. Så spørsmålet, bulk lagring og bulk aksess generelt forbudt etter EU-retten? Svaret på det, tror jeg, neppe. Men generelle punkter i denne dommen har en overføringsverdi på norske forhold. Avgrensning må foretas etter objektive kriterier, det fremgår av 110 i dommen. Helt generell lagring av innholdsdata og inngrep er inngrep i kjernen av rettigheten, og det forbudt, det fremgår av avsnitt 101 i dommen. I dommen om digital rights mot Irland. Det var en dom som kom for et par år siden. Og en generell masselagring av metadata må være strengt nødvendig, fremgår det av dommen. Det betyr altså at det er ikke nødvendigvis forbudt, men det må være strengt nødvendig. Og det staten, altså myndigheten, som har bevisbyrden for at innføringen av et slikt tiltak strengt nødvendig. Og konsekvensen av dette at både britisk, svensk, dansk og så videre datalagringsdirektiv lovgivning, altså datalagringsdirektivet kom jo for en del år siden. Vi fikk en egen lov om datalagring i Norge som ikke innført fordi at det var noen rettskjennelser som sa at
den formen for lagring var ulovlig. Pro-DGF-argumentet om at alle andre gjør det derfor ganske svekket etter denne dommen. Man kan ikke innføre en lovgivning om dette fordi at alle andre gjør det. Man må gjøre en konkret avveining av de forholdene som taler for at man skal ha en slik lovgivning. Og når det gjelder Investigatory Powers Act, så vil antagelig reglene om masselagring måtte endres. Det må innføres en form for domstolskontroll, som litt I strid med hvordan britene vanligvis håndterer slike ting. Og lovvedtaket av 15. april 2011 om innføring av EUs datalagringsdirektiv I norsk rett, gjør at dette sannsynligvis ikke kan innføres I norsk rett, sånn som, det for, sånn som loven vedtatt faktisk. Så statens bevisbyrde og argumentasjonskravet til staten, det økt betydelig etter innføringen av etter disse dommene som kommet. Så det hvorledes rettstilstanden I forholdet mellom Norge og EU I forhold til dette? Norge omfattet av den europeiske menneskerettskonvensjonen, som omfatter flere land enn EU. Konvensjonen gjort gjeldende som norsk lov. Menneskerettighetsdomstolen, EMD, fortolker konvensjonen, og dommer fra menneskerettsdomstolen har stor vekt I Norge. De legges til grunn I norske domstoler I stadig stigende grad. Tele2-dommen avsagt av EU-domstolen. EU-domstolens avgjørelser har ikke direkte virkning I Norge, men de legges veldig stor vekt på. EUs kommunikasjonsverndirektiv en del av EØS-avtalen og implementert I Norge. EUs charter for grunnleggende rettigheter ikke EØS. Relevant. Det ikke en del av EØS-retten. Men på grunn av at EMD og EU følger hverandre veldig tett, så vil også det som avgjøres I EU-domstolen ha ganske stor betydning. Det som sagt et ganske komplekst rettskildebilde. Det neppe større adgang til overvåkningstiltak etter menneskerettskonvensjonen enn det etter EU-retten. Menneskerettsdomstolen legger vekt på tilstanden generelt I Europa, og EU utgjør som kjent en ganske stor del av Europa. Norge må legge til grunn samme fortolkning av kommunikasjonsverndirektivet som øvrige EU-land, og også en politisk belastning å stå alene om Norge skulle velge å stå alene med dette I innføringen av en slik lovgivning. Og Tele2-dommen vil derfor I praksis ha samme betydning I Norge som I resten av EUs eller I EUs medlemsland. Og hva nå? Jo, Lysne 2-utvalgets rapport må leses I lys av Tele2-dommen, helt åpenbart. Også I lys av den dommen som da sannsynligvis kommer I løpet av et års tid I saken mot Snoopers Charter I England. Min oppfatning at bulkaksess og lagring må vurderes for hvert enkelt formål det skal brukes til, og at staten har bevisbyrden for at dette strengt nødvendig for å ivareta formålet. Og det to formål som fremmet I Lysne-utvalget. Det ene cybertrusselen, som en alvorlig trussel mot norske samfunnsinstitusjoner og bedrifter, og som vi trenger effektive tiltak for å bekjempe. Og det andre terrorisme. Foregående foredragsholder var veldig klar på at de tiltakene som foreslått kanskje å skyte litt I feil retning. Tekna, ISOC og SINTEF, ISOC en internettorganisasjon, de har uttrykt tvil om effekten av bulklagring og tilgang som tiltak mot cyberspionasje og sabotasje. Utvalgets utredning har imidlertid en ganske god argumentasjon på disse områdene. Og for kontraterror behovet litt mindre klarlagt I rapporten.
påstander om effektivitet og nødvendighet fremstår som mindre begrunnet, og hvis det skal komme et lovforslag om dette, så må det begrunnes atskillig bedre, tror jeg, enn det som står i rapporten. Og korttidslagret er en gråzone opp mot forbudet mot generell masselagring av innhold i henhold til denne Tele2-dommen. Det var det jeg hadde å si. Takk. Tusen takk, Arve.